er nå 1 på natta. Men det er på de tidspunktene her jeg har lyst til å lage en video, og jeg skal ikke en dritt i morgen. Derfor så tenker jeg at vi kjører i gang, men jeg spør dere. Det begynner å bli en liten stund siden, og jeg skal kjøre i gang med del 8. Til neste video, hvordan vil... I forrige video så spurte jeg dere om hvordan dere ville fortalt ungene deres at de var adoptert. Her er deres beste svar. Jeg personlig synes ikke denne var så veldig morsom, men den har fått flest upvotes. Far, sønn, alle mennesker er forfattere. Sønn, ok, far. Men av og til hender det at man får skrivesperre, og da må man nesten bare kjøpe seg en bok i stedet for å skrive selv. Sønn, jaha, far. Ja, med andre ord, klarte ikke mamma og pappa å skrive, så vi måtte rett og slett heller kjøpe en god bok. Sønn, hva er det du vil frem til? Mor, du er adoptert. Jeg ville sagt, hei, du er adoptert. Med slang. Sønnen sier, se pappa, hvilken sekser på matteprøve! Faren, den ekte faren din, ville vært stolt. Jeg tar den gode gamle måten, spør mamma. Du er made in China? Jeg vet ikke, jeg hadde dritig på draget uansett hvilken måte jeg hadde gjort det. Du ligner ikke morlig! Hei, barnet mitt! Ingenting funket da jeg og far lærte om blomsten og byen. Så vi hentet dem med fly og tok dem hjem. Det var ikke storken som kom med deg, gutten min. Det var Ole, fra fosterhjemstjenesten. Fjetten er altså adoptert. I am not your father. Ok, hei, hvordan går det med deg? Sønn, det går bra. Vet du hvor du ble laget? Ja, du og mamma hadde det gøy alene. Nei, ikke meg og mamma, men det var onkel og bestemor som hadde det gøy alene. Tror jeg bare slår av kamera her. Du har snuppa, you're adopted, sorry not sorry. Wow, this is so bad. Du er adoptert, for faen, og kjeft og gå og legg deg. Yo bro, from another hoe. Vet du hva? Jeg er ikke moren din. Jeg hadde spilt kortskala på barnets lapp, hadde jeg skrevet adoptert og latt ham finne ut av det selv. Dere er så slemme. One man's trash is another man's treasure. Sønnen sier, hvorfor er politiet utenfor? Far, faen, gjem deg! Jeg ville sagt, jeg er ikke din ordentlige mor. Du er adoptert. Det vil si at moren din som fødte deg ikke ville ha deg mer. Det var det jeg valgte å plukke ut for denne gang. Beklager for at videoen ble litt kort, men det var ikke så veldig mange svar som jeg synes var veldig morsomme. Det var kanskje litt dumt spørsmål å stille dere. Men til neste gang, hvordan ville dere trodd at verden kom til å ende? Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det!